kjøpe håndtak da, vet du. Hvor da? På beinet. Jeg har ikke buksa. Oi, oi, oi. Sånn! Jeg skal få tak i en eller annen som kan vippe. Den hopper du foran, da. Ja. Han har tenkt så langt ned, den der. Fyr og kvelde. Prøv å se litt bli ut da! Sånn ja! Du får bra magemuskler da, og holder deg i balanse. Ja. Svømmer du mye for tiden, eller? Det er det jeg ligger ja. Mest på sommer. Hæ? Mest på sommer. Åja. Takk for livet her,
vi sa det her om dagen. Vi skal kjøre sammen. Det betyr at ikke du skal kjøre fra meg. Jeg kjører ikke så fort nå, da. Du blir jo bare sånn bitte på trikk, vet du, langt foran. Jeg håper jeg stod opp da. Nei, en plata der. Hæ? Jeg håper den plata der. Ja, jeg får det. Det var litt kult. Hadde du da ventet til jeg kunne vært med, så kunne jeg fått en fin ting, vet du. Ja, ja. Men nei, da. Ja, du var jo ved siden av meg når du hoppet. Hæ? Ja, jeg har fått meg litt jeg kjører først. Ja, ja, ja. Det gjør vi. Du får ikke lov til å passere faren din. Jeg sliter med å følge med meg. Ja. Jo, jeg sliter med å følge med han. Det er særlig svingende jeg har problemer med, vet du. Har han Lars lært deg litt triks og sånn, eller? Det kan han, ja. Hvordan du kjører? Det kan han, ja. Du har ikke snakket med han, eller? Nei, aldri. Jeg vet ikke om det er. Nei, ikke om det er. Ja. Ok, Sigmund først. Du nummer to, en nummer tre. Ikke lov å passere. Thank you.
egentlig da du følger nå? Nei. Nei. Jeg fikk hvertfall gru på meg da. Men han der! Han skal du ligge bak! Hva går det? Kjører ikke. Du kjører for fort! Tok din eller pappa? Jeg tenkte jeg måtte ta i alt jeg kunne for å... Å fy faen! Dette her gidder jeg ikke, altså! Jeg tror jeg kjører en duro, jeg. Ja, men det er jo sånn spennende en duro, klart da. Hæ? Jeg klarte jo nesten ikke å holde følge med deg i sted. Nei? Og nå hadde jeg problemer med å følge. Jeg feiger ut litt i svingene, for det ser så himmelig løst ut. Ja, du svinger jævlig fint nå. Ja. Fy faen, hvor fin banen blir når Åge presser. Han bruker hele dagen, da. Ja, ja, men... Plattoppene på MX-banen, det lille av dem, det tar jo jeg så vekk som ingenting nå. Ja. Men for 14 dager siden så går det rist i vær, og så faller du bare ned som en potetsekk. Hva er det bare med det? Man er hård i plattet der, du må huske på det at jeg kjøper ut av det. Rolig runde! Dritungen da, som ikke klarer å høre etter, nå får beskjed om å kjøre rolig. Ja, sier du. Det er sånn det er. Jeg er vant med det. Skal du ta en blind og være en rolig runde i dureløpet nå da? Ja. Det kan vi gjøre da. Jeg har blitt møkket jeg jo da. Ja. Jeg turte ikke i så god, for du lager så bare fine spor i svingene. Men den der lille doseringen som du lager, den føler ikke jeg å legge meg inn på, for den tror jeg ikke holder noen ting. Nei. Har jeg noe rundt munnen? Ja da, masse sand! Sånn er det... Jeg kommer ikke på filmen jeg vel? Nei da, nei, vi tar bort deg. Det er bra det. Sett inn en sånn Donald Duck-hode på deg. Det blir jo kanskje akkurat det samme, det. Ja. Sånn! Takk for turen!